starter med innstilling. Skal vi se at den går på. Den på. Da tar vi et opptak, for det flere som har spurt etter dette opptaket. Hei til dere alle, og velkommen. Og så sier vi takk for sist, for de som var med på tur til Los Angeles. Dette webinaret her skal handle om litt del av våre erfaringer fra ITS World-kongressen, som nå var i september i Los Angeles. Og så høre litt tanker om de som også var med til Phoenix. Dere ser agendaen her, som jeg deler. Vi tar en var og en som var med på som partner med på paviljongen, den nordiske paviljongen, eller Nordic Plus-paviljongen under ITS World-kongressen, hadde muligheter å holde en eller flere pitcher. Disse pitchene var på engelsk, men vi har valgt å ta de nå på norsk. Antingen med norske eller engelske slider. Så jeg håper at ikke vi har noen utländska engelska som har meldt sig på det här. Så detta webbinariet går helt på norsk. För oss är det väldigt viktigt också att kunna dela den här erfarenheten, men också dela det vad vi gör på den nordiska paviljongen. Och visa fram både stolt, men også det hva vi klarer å gjøre i Norge til dere alle. Som sagt så blir dette et opptak, så jeg vet at det flere som har spurt efter å se på det senere. Jeg skal ikke snakke så mye mer. Jeg gir ordet til Trond, som skal si velkommen. Også han har noen ord. Og så går vi bare rakt på Viken sin presentasjon og følger det oppsettet som vi har her. Vi har gitt noen tid til noen spørsmål etterpå. Hvis dere har noen spørsmål, så bruk chatten som vanlig, eller løft opp hånden, så tar vi dere etter hvert. Trond? Ja, tusen takk for det, Jenny. Jeg tenkte jeg bare skulle si litt sånn helt overordnet om ITS World og ITS Europe. Men først og fremst så er det jo sånn at disse arrangeres, som dere sikkert vet, hvert år et eller annet sted i verden, og der er også europeiske konferanser som konkurrerer på de europeiske markedene når det ikke er disse verdenskonferansene i Europa. Uansett, som ITS-organisasjon så har vi en slags forpliktelse om å være der, fordi at medlemmene våre på et vis enten er der, eller de ønsker at vi er der og gjør kjent med det markedet som finnes og de nye teknologiene som kommer. Og derfor har vi alltid prioritert å være der. De siste årene har vi gjort det sammen med de andre nordiske ITS-foreningene i under Nordic Plus-paraplyen, som etter hvert har vokset til å bli en konkurrent, i alle fall i oppmerksomhet, til arrangøren Ertico på den europeiske biten. Så selv om vi ikke er en arrangør, så i hvert fall oppmerksomhetsmessig, så er vi veldig godt synlige på disse konferansene. Det som vi kanskje kan legge merke til er at LA, altså konferansen vi var på nå i LA, er litt mindre omfattende enn det de pleier å være, og spesielt de amerikanske, som pleier å være veldig store. Det er grunnen til det er ikke helt klart for meg ennå, men jeg tror at vi skal være forberedt på at den kommer til å få en transformasjon til å bli noe litt annet i fremtiden, men fremdeles like viktig kanskje da å følge med på. Både antall utstillere og antall sesjoner var lavere i år enn det har vært på lenge. Det kan hende det har med pandemien å gjøre, det vet vi ikke. Men det åpner på et vis et annet marked for oss, og det er å fokusere kanskje mer på andre typer arena, sånn som TRA, Transport Research Arena, som er i Europa hvert år, eller TRB, som er i USA, eller Intertraffic, eller andre event som kan være aktuelle for oss å vise oss frem på. Så vi ser en liten dreining på tiden på dette området her. Vi tror at det nordiske markedet er viktig for oss. Denne gangen hadde vi to tilleggsaktiviteter. Det ene var å arrangere en hel dag med Maritim ITS og en hel dag med ekskursjon i havnen på LA. Begge to en first, og jeg tror at vi som Nordic Plus har vi vært med å åpne på et vis et nytt kapittel innenfor ITS-området, nemlig Maritim ITS. Og det andre gangen vi har da sesjoner eller aktiviteter på Maritim ITS, men denne gangen ganske stort. Det tror vi kan legge merke til at vi kommer til å satse på det videre fremover. Det andre vi gjorde, det var å dra til Phoenix i Arizona, der vi hadde møter med alle myndighetsnivåene i staten og byen Phoenix, helt ned til bydelsstyrer.
Og vi hadde møter da med noen av disse selvkjørende bilene. Det vi ser, eller det vi lærte av å være i Arizona, er at det er andre måter å akselerere utviklingen av automatisert kjøring på enn det vi gjør i Norge. Selv om Norge ligger høyt oppe på disse rankingene, så er det likevel andre land som puster oss i nakken nå. Og spesielt hvis vi ser for oss hvordan reguleringen på dette området er, så er det alternative måter å gjøre det på som kanskje USA kan vise litt vei på. Så alt i alt så vil jeg si at turen og den store norske delegasjonen var, sett fra mitt ståsted, som vanlig en suksess. Og nøkkel til suksess ligger alltid i å nettverke og bli kjent med nye og sniffe opp de nye trendene som finnes. Og det tror jeg denne konferansen her gjorde absolutt så bra som noen andre. Så jeg er egentlig veldig fornøyd med at vi dro og at vi satset såpass hardt som vi gjorde på denne. Så får vi se hvordan vi legger det opp i det videre. Så da gir jeg ordet tilbake igjen til Jenny og takker for meg. Tusen takk, Trond. Da, hvis det er noen spørsmål, som sagt, så er det bare å rekke opp handen. Og nå hopper jeg bare i det blå. Det er vel Thomas som skal holde, eller stemmer det, Thomas? Eller, ja, det ble Ingo, jeg ja. Som skal holde her, så jeg skal ta, nå fikk jeg akkurat opp. Da gir jeg ordet til Thomas fra Viken som skal ta sin første presentasjon. Se, jeg får delt riktig skjerm her også. Først og fremst, tusen takk og veldig gøy å se alle disse hyggelige ansiktene igjen. Da skal jeg se, da tror jeg at dere ser det blå vinduet. Det gjør vi. Nydelig. Yes, så takk igjen. Viken fylkeskommune hadde jo nesten fire innlegg på dette fellesstanden, og jeg skal gi en kort oppsummering av de tre innleggene vi holdt, og snakke litt også om hva vi tok med oss tilbake. De tre innleggene vi holdt var da proaktiv trafikkstyring, en pilot på fylkesvei 120 Nedre Erlingsvei, det vi kaller proaktiv bussfelt. Og så har vi et om smart vinterdrift, og et om et større regionalt varelogistikk og bærekraftige vareleveranser. Det første vi ser på var at vi ser i Viken at det er flere strekninger med utfordrende fremkommelighet for kollektivtrafikken. Og veldig ofte så er det på grunn av elver eller natur eller bygninger på siden ikke praktisk eller økonomisk mulig å løse de fremkommelighetsproblemene for bussen ved å bygge et nytt kollektivfelt. Så Viken ønsker å skaffe seg erfaring med bruk av ulike former for trafikkstyring, da, og bruke det som da et virkemiddel for å sikre fremkommelighet for kollektivtrafikken. Og da er spørsmålet elektronisk bussfelt. Det er en måte å gjøre det på ved å bruke signalregulering og slippe bussen frem forbi køen ved å bruke motgående kjørefelt, da, som er veldig, veldig krevende. Og sånn sett har det vært fantastisk å ha en god og konstruktiv fin dialog med Statens vegvesen. På et prosjekt der så ønsker vi da å stoppe motsatt kjørefelt, som animasjonen viste, slik at vi kan da slippe bussen frem. Og det vil jo da gi fordeler som lavere byggekostnader, kortere reisetid for buss, som igjen da øker konkurransekraften til bussen. Det er et veldig spennende prosjekt man kan lese mer om på viken.no. Det var veldig spennende for Julia også. Fikk veldig mange gode kontakter. Norge er veldig langt fremme på det her. Vi er vel det første landet i Europa i hvert fall som kommer til å teste på et elektronisk bussfelt da med sensorikk nedbygd i veibanen. Det andre vi gikk inn på var dette med smart drift. Vi jobber jo med nullvekstmålet, som legger opp til at flere reisende skal reise med kollektiv, sykkel eller gange. Men det som er viktig å følge opp da også er at vi tilrettelegger for at man kan gå sykle og gå hele året. Og det har ikke vært liksom så prioritert tidlig kanskje, så det ønsker vi som å satse mer på. Så vinterdrift er utfordrende. Syklister og fotgjengere vet ikke om gang- og sykkelvei er brøytet eller ikke. Syklistene ser kanskje sykkelvei, men i realiteten er det ofte flere eiveiere, og hvordan på en måte kan du ha en sammenhengende sykkelvei da som gjør det lett å komme seg frem. Veieiere har kontrakter med ulike entreprenører med forskjellige standarder, plattformer og rapporteringssystemer, så det gjør det også vanskelig. Og det er jo på en måte normalt nå at entreprenørene bruker store traktorer og tyngre kjøretøy som er ment for bilvei når de brøyter av gang- og sykkelvei. Og det skaper jo mye større slitasje på veiflaten.
Så piloten SmartDrift da, det et partnerskap mellom Statens vegvesen, Applied Autonomy og Viken fylkeskommune, og skal gjennomføres vinteren 2022-2023 i Drammen. Og hva vi faktisk skal gjøre å bygge en ny digital infrastruktur. Vi skal samle og dele data mellom veieiere og entreprenører. Og vi skal da også gi brukerne oppdatert informasjon om veitilstanden. Da. Så det da gjøres gjennom en app. Ved å bruke sensorer og andre datakilder som værforhold, kan vi få tilgang til data unna, og en dag kan entreprenøren også dra ut og sjekke veien fra sted til sted, uten å måtte liksom kjøre fysisk da, for å gjøre dette. Entreprenøren kan da få et varsel om at det må brøytes. Som gjør at de kan dra ut og brøyte. Nå fikk jeg problem med skifting her. Og det som blir viktig at når arbeidet er gjort, så kan entreprenøren da rapportere tilbake til systemet. Slik at de også får den informasjonen ut til brukerne av veien. Så det at digitalt prosjektet blir veldig, veldig spennende å få testet det og rapportere videre på det. Siste vi snakket om var også dette med hvordan kommunene kan bruke sin innkjøpsmakt til mer bærekraftige og utslippsfrie leveranser. Dette er da et stort regionalt varelogistikkprosjekt i Vestkorridoren. Og tanken her det at vi ser at vi trenger å effektivisere vareflyten og påfyllingsgraden i transporten inn og ut av byene. Og i motsetning tidlig der vi har sett hver by for seg, så ønsker vi da å se alle byene, hele strekningen Oslo-Drammen i sammenheng. Og det handler mye om å få en felles infrastruktur for leverandører, ladeinfrastruktur, felles terminaler og pakkebokser. Og tanken her at i stedet for tungtransporten, som du ser øverst her, kjører inn til hver enkelt by og kjører rundt i sentrum, som både trafikkfarlig og forurensende, og skaper kø, så skal vi bygge da en kjede av delingsbyterminaler rett ved motorveien, som gjør at man kan laste om og kjøre da inn til indre bykjerne med nullutslippskjøretøy. Da. Og det som er kjempespennende prosjektet her at vi har faktisk lansert vår første fysiske byterminal på Fornebu, Fornebu Hub, som er egen hjemmeside, som ble åpnet i forrige uke, så det er kjempespennende og stor viktig milepæl for oss. En ting på at transportøren og hvordan transportører varene, men det er så utrolig viktig at det offentlige ser på hvordan de gjør sine egne innkjøp. Og det har vært noe med den gamle kontraktsformen, DDP, eller fritt levert, eller ferdig fortålet, som det heter, som har vært kostbart. Vi ser at sammenlignet med andre private bedrifter, så betaler kommunene en mye høyere pris for leveransene sine gjennom denne leveransformen. Så det som har vært interessant tidligere at vi har vært i dialog med Amsterdam, og vi ser at det finnes andre kontraktsformer innenfor det som heter INCO Terms, som det International Commercial Terms, der man ser mer på hvordan hubkostnaden da kan fordeles som en del av kontrakten, slik at selv om det blir et ekstra stoppepunkt med omstocking, så koster ikke det mer for en operatørene eller kjøperne. Det er også en del regler her som regulerer overføring av ansvar og eierskap for varen. Da. Så det er viktig å teste ut disse nye formene. Og det her skal da munne ut i mer bærekraftige bilogistikker ved at man da ikke bruker den tungtransporten inn i indre bykjerne, men at man laster om på disse byterminalene. Og da kan også kan få dette over på nullutslippskjøretøy, som blir viktig for mange av byene som skal redusere utslippene. Og Oslo for eksempel, som skal være en nullutslippsby. Kan si litt også om hva vi tok oss med videre fra LA. Det vi ser generelt at i mange steder i USA så er de jo veldig tidlig fremme på teknologien, selv om de kanskje ikke er nødvendigvis gode på å implementere den på samme måte. Og dette med autonome vareleveranser, det er jo testet i mye større skala nå, både i Texas og i Pittsburgh. Og det som er interessant var å høre og fortelle hvordan på departementene for transport snakker om at det er litt sånn Ville Vesten, og aktørene selv etterlyser reguleringer fra myndighetene. Fordelen med reguleringer er at du får standardisering, og det gir lavere utviklingskostnader for næringslivet, så det er faktisk ønskelig at man får felles standard og reguleringer på dette. Og vi ser jo også at hvis teknologien er tilgjengelig, så vil den fort bli kjøpt av europeiske selskaper, også av norske selskaper, for å teste.
Og igjen, også veieier, så blir det viktig å kunne se dette med pakkebokser, som er ting vi har hatt utfordringer med i Vestkorridoren, og at vi ser jo nå at i Pittsburgh at dette i større grad blir autonome, selvkjørende pakkebokser som ruller rundt. Og da veksler man å bruke fortau, sykkelvei og vanlig bilvei, og det er viktig at man har standarder for dette. Så det blir relevant, dette med autonomi og pakkeleveringer, blir relevant for de byene vi har i Norge. I tillegg så har i Ohio så har de jo ganske utstrakt testing av selvkjørende tungtransport. De har faktisk egne lukka løyper, som du ser øverst til venstre, der de tester opp i ganske høye hastigheter. De kan ta av fra veiene, kjøre inn, dokke, og på en måte også ha litt sånn hinderløyper, kupert terreng. Og som man ser på kartet også til høyre der, så har de faktisk teststrekninger på vanlig kjørevei med andre bilister mellom Athens og MacArthur, og en mellom East Liberty og Dublin. Så de har kommet ganske langt på det. Utfordringen i USA er at dette er leverandørdrevet, så er det en aktør som opererer dette, mens vi i Norge i større grad ønsker delingsinfrastruktur. Men på at Drive High også vil jo være veldig viktig for oss gjennom at vi går inn i et annet EU-prosjekt som heter Modi, som går på tunglastebiltransport i mellom Rotterdam og Oslo. Så det at de er langt frem i USA, det vil jo på at dryppe over på at vi også kan lære det når vi skal begynne med våre egne europeiske selvkjøringstransportprosjekter. Det var veldig fort det jeg hadde. Da er vi på 9.57, så da tror jeg jeg timet det sånn rimelig greit. Veldig bra. Takk, Thomas. Er det noen spørsmål fra noen i forumet her? Frode klapper. Det er jo veldig bra. Så det var veldig interessant, og disse presentasjonene var jo sånne som dere presenterte jo på standard. Fikk dere noen feedback der og da fra folk, eller var det noen som kom fram og snakket med dere? Jeg håper å si, jeg så at det var jo en god del som var på disse presentasjonene. Jeg var jo litt sånn freidig av meg, så jeg var jo oppe og snakket med de som holdt sesjoner når jeg satt på de og inviterte de også. Så jeg vet ikke om alle var der, men jeg vet jo at vi fikk jo hanka en par av de som holdt separate sesjoner inn på våre også. Men jeg vet at det er mye som er interessant rundt det Norge driver med. Jeg vet at det er veldig mange som er interessert i eksempel dette med Q-Free også, hvordan vi bruker toll og bom i finansiering og dataregistrering. Så det som er interessant med den paviljongen, som jeg synes er veldig fint, at det er liksom ikke bare én aktør, men ved å komme dit da, som utlandsaktør, så fikk du veldig bredt kontakt med hva som skjer i Norden. Det synes jeg var veldig fint med hele den paviljongen da, at du fikk et veldig bredt kontaktpunkt på ett fysisk sted, ikke bare én leverandør. Veldig bra. Det er et spørsmål her, til eksempel med den med smart veibuk som du har, den der presentasjonen der med brøyting. Jeg mener, vi har jo et fylke her også som har litt mer avanserte værforhold. Er det noen ting som dere har diskutert og sett på? Er det noen synergieffekter der? Ingeborg? Ja, hva tenkte du på? Hvilket fylke? Eller, ja, nei, Troms og Finnmark, unnskyld. Espen, ja. Ja, nei, vi har vel ikke diskutert det sånn konkret, men det burde vi jo gjøre, og det kan vi jo gjøre. Det er jeg helt enig i. Og det sto meg egentlig nå også at det her bør vi egentlig snakke mer om. Jeg tenkte ikke på det der borte, men det sto meg nå at det her må vi snakke mer om. Så vi tar kontakt. Veldig bra. Så flott. Da har jeg i alle fall gjort min mission for dagen og koblet på noen, så da kan jeg kanskje bare klappe ihop og dra igjen, tenkte jeg å si, men det gjør jeg ikke. Veldig bra. Tusen hjertelig takk. Og det er jo det som er litt hensikten da, som vi er ute etter. Og vi hadde også en diskusjon litt med det med Espen om det, at hvordan vi kan koble på også de forskjellige fylkene med de prosjektene som pågår, for de er enormt interessante at dere nå også har tatt fram og holder på med Thomas, Hanne og Ingeborg som er her, og så videre, hvordan vi får formidlet den verdien og så videre til andre som har liknende forhold. Så hjertelig takk for det, Thomas. Da tenkte jeg at da går vi videre med Statens vegvesen som står på min agenda med både Gry og Camilla. Gry skulle klikke seg fram i presentasjonene og Camilla skulle holde den om jeg forstod det rett. Og så igjen er det bare å stille noen spørsmål hvis dere har noe. Vær så god. Ja, takk for det. Og jeg så må bare få først si takk for sist. Veldig hyggelig å se alle sammen igjen. Jeg heter da Camilla Kjølberg og jobber i Statens vegvesen på myndighet og regelverk. Men vi var jo en gruppe på 10 stykker fra Statens vegvesen som var over i LA på ITS World. Fra flere avdelinger og divisjoner.
Både trafikant og kjøretøy, IT, transport og samfunn, data, innsikt og analyse og myndighet og regelverk var representert. Og så holdt vi altså da to pitcher, så nå skal jeg først si litt om det som vi presenterte fra myndighet og regelverk. Det var da Gry Johansen som også her, og Ragnhild Beckmann som var med på den pitchen. Og så skal Elisabeth si litt etterpå om hva de presenterte på transport og samfunn. Ja, vi på paviljongen så presenterte vi hvordan vi jobber med, da kan du ta neste grid, takk. Hvordan vi jobber med regulering av automatisert transport, litt sånn på overordnet nivå. Det var jo kort da, og det er jo kort nå, så vi får jo bare si litt sånn kort hvordan vi jobber. Og vår rolle som regulator inkluderer jo regelverksutvikling basert på internasjonalt samarbeid og standardisering. Så vi sa litt om en del ting som vi jobber med på vår avdeling nå. En lov om utprøving av selvkjørende kjøretøy. Litt generelt om regelverk, utvikling av regelverk og reguleringer, hvordan vi jobber med det. Om standardisering, om management of electronic traffic regulation, altså et stort internasjonalt prosjekt Meter som vi jobber med. Så sa vi litt om NAPCOR, samarbeidet mellom transportportalene i Europa. Og så jobber vi også nå med en nasjonal strategi for automatisert transport i Norge, som vi nevnte. Og så tenkte vi skulle si litt også at vi opplevde det som veldig nyttig vi også å være på paviljongen. Vi opplevde at det gjorde oss synlig, vi kom i kontakt med mange. Vi fikk spørsmål fra flere som ønsket å knytte kontakt med oss, enten fordi de hadde hørt oss på pitchen eller fordi de hadde sett at vi var synlige på den plakaten som var der. Men det vi opplevde var at vi hadde som et av våre store mål å knytte kontakt med andre myndigheter som jobbet på nasjonalt nivå. Men vi opplevde at det var ikke så mange som hadde representanter på nasjonalt nivå av de andre landene som deltok. Så det tok vi med oss. Vi benyttet også anledningen til å se på hvordan mobilitetsformene som vi... Ja, du kan bytte slide egentlig, Gry. Som vi jobber med i Norge fungerer i USA. Og vi opplevde jo at på mange måter så ligger vi langt fremme i Norge. Vi ser at USA, som har vært ganske teknologistyrt til nå, begynner å nå tenke mer på dette med brukeren i fokus og behov og hvilke utfordringer vi skal løse. Det synes vi var interessant. På åpningsseremonien så sa blant annet Laura Chase, som er CEO i ATS Amerika, at oppfordret alle til å bruke kongressen til å tenke gjennom hvilke stemmer utenfor ITS-miljøet som bør være representert og som ikke er representert i dag. Og det tok vi med oss og syntes vi var en, på en måte interessant at hun løftet. Men tenkte jo også at her så syns vi også at vi er ganske flinke i Norge, selv om det alltid er fint å ha det med seg hvilke andre stemmer man skal ha med. Ja, så det var litt fra oss, fort rask fra oss, Elisabeth, så får du litt tid også. Ja, takk. Det viste var jo at ITS World ble en veldig fin mulighet til å fortelle en ny fortelling rundt optimalisering av transport på Sørlandet, hvor jeg nå jobber etter målsetningen mest mulig varer og personer på færrest mulig kjøretøy, eller mest mulig transport med minst mulig trafikk. Ta neste grej. Så det ble jo sånn en reversed pitch. Det var spennende å gjøre. 7 korte minutter på hvordan veivesene gjennom Biolab jobber med effektiv, miljøvennlig og lønnsom logistikk i Arendal, og da i forbindelse med etablering av Morrow Batteries og Eide Material Park. Neste. Så det vi på en måte det jeg opplevde da, var jo at sesjonene på Nordic Plus-standen, den gjorde oss ga oss en mulighet til å bli mer bevisst på hvor mange av prosjektene våre som faktisk da henger godt sammen. Og for prosjektet i Arendal så viste det å være en veldig en super sammenheng med hva Viken arbeider med knyttet til bærekraftige logistikkløsninger som Ingeborg her presenterte. Neste. Så det ble jo faktisk så, det synes vi så, hang så godt sammen at det ble jo en ny sesjon på Mobilitet 2023.
som takket være Thomas og andre fra Viken fikk til. Neste slide. Det siste, hvis man skal si hva som har skjedd litt etter ITS World, så er jo at siste nye Arendal nå, det er at styringsgruppa har vedtatt at Arendal blir en lokasjon under Biolab, altså Arendal Biolab, og at vi nå går fra mulighetsstudie til å jobbe med masterplan og utvikle en arena for pilotering og implementering fra 2023. Klikke til neste. Og vi har veldig mange aktører som er med i samarbeidet i dag, men vi trenger flere. Neste. Så fremover nå så planlegger vi sånn på tampen av året en del workshoper på å jobbe med scenarioanalyser og se på ITS-tiltak i forhold til simulering og om effektene svarer ut behov. Og det her gjør vi sammen med Universitetet i Sørøst-Norge og Proactima, Arendal kommune og Kongsberg Biolab og Vegvesenet. Så vi håper å ha muligheten til å invitere flere av dere inn på de her workshopene, sånn at man kan fange inn mer av sammenhengene og erfaringene som vi startet på Nordic Plus-stand. Neste slide. Så det man tar med seg fra ITS World, det er jo blant annet at det er en unik mulighet til å treffe leverandører, og ikke minst forstå hvilken retning man velger og hvordan man ligger i landskapet i forhold til andre land og tilsvarende organisasjoner som sin egen. Neste slide. Kan klikke en gang til, Gry. Og så at den var egentlig en fantastisk mulighet til å formidle prosjekter og strategier og utredninger og løsninger fra egen organisasjon, og ikke minst bli inspirert av andre sine løsninger. Neste slide. Og helt konkret så opplevde i hvert fall jeg at en ting som jeg sitter igjen med, det er det der å lage en plattform for å koble behov og løsninger som Erik presenterte fra Troms og Finnmark fylkeskommune. Det er en idé som jeg sikkert kommer til å låne. Neste slide. Og ikke minst muligheten for å se prosjekter i sammenheng. Og det der at vi i Arendal jobber med å planlegge tørrhavn eller en logistikkterminal i tett på E18 i Arendal i forbindelse med Eide Energipark, det ser vi jo at det må jo ses i sammenheng med hvordan Viken jobber med hub og logistikkorridorer knyttet sammen med terminalet. Og så er det sikkert mye mer å fortelle, og så håper jeg at det blir mange bra samtaler videre. Men det var det jeg hadde nå. Men supert. Hjertelig takk til Gry, Camilla og Elisabeth. Er det noen spørsmål til Statens vegvesen som er her? Det var jo også flere som var, som dere sa. Hadde dere gjort noen tanker samlet etterpå? Om de erfaringene som resten av gruppen også gjorde? Ja, det har vi gjort. Vi har hatt flere møter, vi fra Vegvesenet, altså alle vi fra Vegvesenet som var der, har hatt flere møter i etterkant. Det er jo flere ting å ta opp, men en som kanskje er viktig i hvert fall å diskutere i det, eller å ta opp her, det er det at og det var litt det som Trond var inne på også, det her med å ha en sånn type paviljong når man er i USA eller når man er i Asia. Altså nå er det jo snart ITS Europe, det er jo typ i morgen, ITS Europe i Lisboa i mai, juni, akkurat overgangen der. Og spørsmålet er om ikke, og det vet jeg jo flere har diskutert, og dere også, Jenny, at kanskje det er der vi skal sette inn støtet litt mer, så vi har jo allerede begynt i Vegvesenet å prate om at vi skulle sette opp en sesjon eller fler, og være litt mer synlig og bidra litt mer der, i samarbeid med andre da. Så det er en viktig ting som vi har diskutert
felles fra værvesenets side. Veldig bra. Det går jo litt inn i det hva Elisabeth også sa med den der, og som kanskje Espen skal si noen ord om den der collaboration platform, som er litt ut etter å finne den der uformelle samhandlingsplattformen hvor vi kan diskutere om problemstillinger, om regulering, om framtid, om teknologi, uten at det skal være det ene eller det andre. For vi ser jo også i ITS Nova et stort behov for det, med å kunne både dele de erfaringene, men også sette det i lys, så at ja, vi gjorde det, vi fikk avslag, eller vi gjorde sånn, hvorfor skjedde det? Hva kan vi gjøre for å samle bli enda bedre da? Så like det dere sier her, så jeg tenker de fleste instemmer også. Nå er det en fantastisk mulighet å spørre disse flotte damene nå. Og hvis ikke, så har vi presentasjonen. Jeg tror vi kan dele alle presentasjoner i etterkant også. Legger vi ute på vår webside. Da er vi spente å høre fra Espen. Tusen takk til Gry, Camilla og Elisabeth for det første. Og så er vi spente å høre fra Espen hva han sier. Vær så god, Espen. Takk, Janne. Nå finner skjermen min. Da har vi kanskje. Ja, jeg heter Espen Løvle Nilsen og jobber som prosjektleder innenfor ITS og innovasjon og teknologiutvikling på samferdselsdivisjonen i Troms og Finnmark fylkeskommune. Veldig glad for at du, Elisabeth, dro frem samarbeidsplattformen som vi jobber med. Den har vel en sånn offisiell åpning på kollektivkonferansen 10. november, tror jeg. Så da får vi sikkert vite mer om den der. Så jeg skal ikke si så mye om den. Men jeg skal si noen få ord om våres deltakelse på ITS World Congress i år. Og i tillegg så skal jeg kjøre forholdsvis fort gjennom en av de pitchene som jeg hadde på den nordiske paviljongen. Og som mange var inne om her, så den paviljongen vil jeg betegne som en kjempesuksess. Den var godt besøkt, veldig profesjonell, god service, og vi fikk veldig mye skryt fra de eksterne, fra de utlendingene som jeg snakket med. Det var veldig godt fornøyd med det. Så kudos til dere som har hardt jobbet med det. Veldig bra. Der, ja. Så ja, litt om våres deltakelse. Vi var tre stykk fra Troms og Finnmark som var med i år. Og et av hovedmålene for våres deltakelse var at altså, vi skulle selvfølgelig lære noe, men det var særlig det å skape nye nettverk og søke samarbeidspartnere. Og vi hadde kanskje særlig med tanke på å bruke Troms og Finnmark som pilotområder for ny samferdselsteknologi. Vi er forholdsvis godt fornøyd med resultatene foreløpig. Vi fikk prate med mange av dem som vi ønsket å snakke med. Og vi sa stort sett ja, eller vi sa ja til å snakke med alle som ønsket å snakke med oss. Det var kanskje ikke bestandig at vi var de rette for dem å snakke med, men vi har i ettertid forsøkt å koble dem opp med de rette folkene hos oss. Så det har funket bra. Tilsammen så holdt vi vel 4 pitcher på den nordiske paviljongen. Og Kristin holdt en pitch rundt elektrifisering i rurale områder. Og han Perbjørn snakket om hvordan vi jobber med innovasjon. Jeg holdt først en liten pitch om samarbeid, hvor vel hovedfokuset var at vi var veldig trivelige, vi var fremoverlent, og så videre. Og at vi gjerne samarbeider med andre. Den siste pitchen min, som jeg skal gi dere en liten smakbit av i dag, er en bruk av distributed acoustic sensing for avalanche detection, for rasdetektion. Så sjekker hvordan det går med språket. Hengen at det blir litt blanding av norsk og engelsk. Ja, der var titelen. Using distributed acoustic sensing for avalanche detection. Først så la meg konkretisere utfordringene som vi forsøker å løse med dette prosjektet. Som dere kanskje skjønner ut fra sliden her, så er sneskredet en kjempeutfordring for oss i Troms og Finnmark. Men selv om vi har mange sneskredpunkt, så er det veldig sjelden at kjøretøy i fart blir tatt av et sneskred. Men hvis kjøretøyet stopper opp inne i skredområdet, så øker jo risikoen dramatisk. Heldigvis er det sjelden at trafikanten eller Vida er så dumme at vi gjør det. Men det som kan skje, er at det først går et skred som sperrer veien, så kommer det et kjøretøy som enten stopper foran snemassene eller kjører seg fast i sneen. Og så går det et nytt sneskred fra et såkalt naboskredløp. Dette var bakgrunnen for det mest tragiske hendelsen vi hadde, hvor en buss stoppet foran et skred,
og ble tatt av et naboskred. 5 mennesker omkom. Og som sagt, det her var den mest tragiske hendelsen vi har hatt, men hvert eneste år så skjer det lignende type nestenulykke. Men det er heldigvis sjelden at det går liv. Enten fordi at skredet ikke treffer kjøretøyet, folkene i kjøretøyet har kommet seg unna, eller fordi snøskredet heldigvis var for lite til å gjøre stor skade. Sånn som her på Riksvei 94 utenfor min opprinnelige hjemby, Hammerfest, hvor en bil med familie inne har kjørt seg fast i et snøskred, og så kommer det et nytt skred rett bak. Heldigvis. Men vi kan jo ikke belage oss, for å si sånn, på å være heldige hele tiden. Så derfor søkte Troms og Finnmark fylkeskommune å finne en løsning som kunne detektere snøskred som treffer veien, og om det er kjøretøy inne i skredområdet. Og en løsning der det kan varsle veitrafikksentralen, sånn at de kan iverksette nødvendige tiltak. I tillegg til disse kravene så hadde vi noen flere ønsker for løsninger. Mange av skredpunktene er forholdsvis avsidesliggende med høye fjell, noe som gjør at mobildekningen kan være varierende. Så derfor var det ønskelig at løsninger baserte seg på edge computing, sånn at det var små mengder data som måtte sendes. Vi ønsker også en løsning som ikke krevde de store fysiske installasjonene inne i skredområdet. Ettersom vi da kunne risikere at de da blir tatt i første og beste skred. Ja, vi gjennomfører dette prosjektet som et såkalt innovasjonspartnerskap, finansiert gjennom Innovasjon Norge. Vi hadde opprinnelig 19 tilbydere, 19 konsortier som ønsket å levere tilbud. Og etter flere evalueringsrunder og forhandlingsrunder så inngikk vi et partnerskap med et konsortium bestående av Adva Nordconsult, Norsar og Alcatel Submarine Networks. Dette var vel før jul i fjor. Hvor vi sammen skal utvikle en løsning hvor vi bruker en fiber som en sensor, såkalt distributed acoustic sensing. Dette er jo ikke en ny teknologi. Den har blant annet blitt brukt offshore ganske lenge. Og det har også vært gjort forsøk på å bruke den på enkelte samferdselsområder. Men det har, så vidt jeg vet, ikke blitt brukt på denne måten før. Så hvor er vi i prosjektet? Og hvordan erfaringer vi har fått så langt? For det første, hvis man ønsker å trene algoritmer for å automatisk detektere og gjenkjenne snøskred, så hjelper det veldig hvis du faktisk har snøskred. Sånn som her. Vi startet datainnsamlingen i februar i år, og siden da har vi hatt ca. 43 forholdsvis små snøskred oppe i fjellet. Det pleier vanligvis å være rundt 75-80 hvert år. Og vi har ikke hatt et eneste skred som har truffet veien. Vanligvis er det rundt 4 større skred på veien hvert år. Men akkurat i år så har det vært forholdsvis lite snø. Og vi hadde derfor bare ett skred på veien, og det var, jeg tror det var 1,5 uka før vi begynte. Så derfor har vi forholdsvis lite grunnlag for å trene opp algoritmene for å automatisk gjenkjenne skredene. Det er ikke noe problem for oss å detektere dem, men vi er foreløpig ikke sikre på hvordan et skred som treffer veien faktisk vil se ut. På den andre siden, så har vi et godt grunnlag for å automatisk detektere og gjenkjenne kjøretøy og trafikk langs veien. Enten det er biler, vogntog, traktorer, syklister eller gående. Dere ser noen eksempler her. På den horisontale linjen så måler vi avstand, og på den vertikale så måler vi tid. Så da kan vi også beregne fart. Og som dere kanskje ser, så gir ulike kjøretøy ulike signaler, og vi kan sånn sett også si noe om hvilken type kjøretøy som blir registrert. Ja. Vi fokuserer nå på å finne den beste prosesseringsteknologien, eller finne den beste arbeidsflyten for å identifisere snøskred. Så selv om vi har et lite datagrunnlag, så klarer den foretrukne kandidaten vår å gjenkjenne de 8 største av de 43 snøskredene vi har. Og det er jo de 8 største, altså det er jo de store som er farligst. Og det lover bra. Vi har også brukt sommeren til å forlenge fiberen, sånn at vi dekker et større område.
og vi tester ulike forlegningsmetoder, som for eksempel mikrotrenching i veibanen, eller legge i grøfter både med og uten rør. Og dette gjør vi for å se hva som fungerer best, og om det er store forskjeller i signalstyrke og lignende. Her ser dere bilder fra en test vi hadde i 18. august, eller august i hvert fall. Det er da en lastebil, eller en brøytebil egentlig da, med to mindre kjøretøy rett etter. Og dere ser vel tydelig de ulike linjene, og ser kanskje også de ulike forlegningsmetodene, selv om det strengt tatt ikke er så veldig stor forskjell. Så her er vi i dag. Winter is coming. Vi er klar, og vet ikke om det er lov å si det høyt, men jeg håper på en snerik vinter med mange snedskred på veien, i hvert fall i Holmenbukta. Ja, takk skal dere ha. Tusen takk, Espen. Et spørsmål. Overføringsverdi som sådan i det her prosjektet til andre fylker med, når det gjelder skred som ikke har sne? Ja, den er forholdsvis stor. Det som gjelder snedskred er at den følger kjente løp. Du vet hvor et snedskred kommer. Et steinskred vet du ikke nødvendigvis hvor det kommer henne. Men i og med at denne løsningen bruker fiber, og den har en rekkevidde på 170 kilometer, så kan du dekke et veldig stort område, så lenge du har en fiber der nå. Og, ja, så du vil egentlig kunne bruke det på jernbane og vei, etc. Hvor kanskje ikke snedskred er den største utfordringen, men jord eller stein. Så den overføringsverdien er veldig høy. Og så har jeg et spørsmål til som egentlig også gjelder både Viken og for så vidt Statens vegvesen og dere. Når dere lager sånne prosjekter og piloter og tester, har dere i tankene om den industrielle verdien eller skal vi si også eksporten eller salg videre? Hvis vi tenker på hva vi ønsker å få til når det gjelder både industrialisering og ikke minst salg videre. Er det noe som ligger naturlig, eller er det noe som dere kanskje burde få inn i tankene når man lager disse prosjektene? Hvor kan vi eventuelt lage? Det er jo ikke deres mandat, men er det noe som man har i tankene overhovedet tatt? Det, jeg vet ikke om det er noen som tør og vil kan svare. Ja, jeg kan svare på det på min egne vegne i hvert fall. Svaret på det er ja. Jeg har absolutt tanker. Det her prosjektet for eksempel, det kom jo opp på grunn av et behov som geologene og skredfolkene hos oss så. De så at det var behov for denne løsningen, for den eksisterte ikke, og det er der det største problemet var. Så hvis det blir et bra resultat, noe som det foreløpig ser ut til å bli, så har vi absolutt en ambisjon. Vi tenker å anskaffe løsninger på flere av skredpunktene våre. Og det gjelder det andre prosjekt som jeg også jobber med, at det er altså det viktige behovet, at det ligger til grunn. At det ikke er så kommer opp at det her er det artig å prøve. Det er noen som jobber med en eller annen problemstilling som sier at oi, det her må vi finne en løsning på. Og så kommer prosjektet. Jeg kunne godt ha tenkt at aha, det her er det artig å prøve. Men, og det hadde jo sikkert det, men det er ikke sikkert at det hadde blitt business av det for da, si, aktører. Takk, Espen. Veldig bra. Jeg likte å høre det. Så fast viktig det også å ha det tanken i hodet også. Og i hvert fall når det gjelder det prosjektet der med tanke på eksport til andre land, så Kanada, Alaska, finnes i andre steder som også har, og i Europa som har snøskred, som det kan være interessant å dele den erfaringen med. Thomas, og sen Elisabeth. Jeg tenker sånn så offentlig, når vi går inn i prosjekter, så henter vi ofte inn på liksom, finansiering gjennom å søke på statlige støttemidler, og da er ofte et av kriteriene at du går inn i partnerskap med næringslivet. Så på en måte så har det offentlige en rolle i det å redusere risiko, ikke sant, for næringslivet ved å gå inn i disse prosjektene, om det da er ny teknologi eller om det er nye forretningsmodeller, som også vi jobber mye med i prosjektet. Så vi går ikke inn for å løfte næringen i seg selv, men sånn som både tildelingsordningen og tilskuddsordningen ofte er rigget fra staten, så legger de opp til nettopp det samarbeidet. Og der tenker jeg det er en kjempestyrke at vi kan gå inn og redusere den risikoen, for det er klart det er risikabelt å teste ut nye forretningsmodeller, nye verdikjeder og ny teknologi, hvis du skal bære den kostnaden som kanskje feiler da, ikke sant, helt selv som selskap.
Så det er med, tenker jeg, når vi jobber i prosjektet, at vi er veldig bevisst at vi er der for å ta en del av risikoen og ta en del av kostnaden, ikke sant? Men det blir ofte i partnerskap i prosjekter. Takk, Thomas. Elisabeth? Det er jo litt sånn vi jobber i Biolab hvor Statens vegvesen er en partner inn, så er det jo samarbeid med offentlige og private aktører. Og i Biolab så har vi vært veldig tydelige på at de prosjektene man initierer og setter i gang skal ha utgangspunkt i lokale behov. Så det er alltid med utgangspunkt i behov. Men de løsningene som da skal utvikles og ses i sammenheng, de skal løses på en måte som er i tråd med nasjonale mål, altså NTP og bærekraftsmålene. Så det er jo på en måte der man legger utgangspunktet og finner på en måte en felles samarbeidsplattform, da, en verdiplattform. Espen? Ja, nei, jeg skal bare si i forlengelsen om det Thomas sa, vi har jo flere prosjekt, altså, men de prosjektene som vi tar initiativ til, de baserer seg gjerne på et behov som vi har. Og så er det jo ofte sånn at det er andre som kommer til oss, fordi de ønsker å teste sine løsninger, sine produkter hos oss, eller utvikle i lag med oss. Og det blir noe annet. Da er det basert på til deres behov. Så det er forskjellen. Ok, Thomas? Ja, altså i forlengelse av det, så vet jeg sånn som Innovasjon Norge, ikke sant, de jobber jo mer med innovasjonspartnerskap på å ta mer den type utviklingsstøtte, ikke sant, direkte inn til næringslivet da. Men det var veldig spennende, en av de tingene som jeg ikke nevnte var at når vi var på ITS i LA, så var Innovasjon Norge sin avdeling der. Og vi hadde jo flere sånne lunch-pitch-møter med softwareutviklere. Så lurte på hvordan de skulle komme inn på europeiske, norske og nordiske marked. Og da var det interessant at de er veldig sånn at de ønsker å kontakte myndigheter direkte og selge løsningen sin, og det er ikke sånn de gjør det. Så det vi snakket mye om var at du må inn via prosjektene, ikke sant? Altså det er prosjektfinansiert ofte, så du må gå inn i partnerskap. Sånn sett å pitche for eksempel inn Horizon Europe, ikke sant? Som er et fint sted de kan starte å se på utlendingstekstene der, for der ligger det store midler, og der har man ofte muskler til å på teste ut store løsninger som kan rulles ut i Europa. Så det er også det som er veldig fint med på det hele det ITS-CLE, var at vi fikk jo koblet oss på Innovasjon Norge på den siden, som vi ikke har gjort før, kanskje på samme måte. Veldig godt poeng. Takk skal du ha. Trond, unnskyld. Ja, litt i forfølelse det som Espen og Elisabeth sa. Det er klart at når du starter prosjekter sånn av den typen som vi nå hørte Espen snakke om, og det som foregår i Arendal, så er det de lokale behovene som på et vis må være driveren for at du skal ha et prosjekt. Men hvis du tenker på industrien sine behov i stedet for, så vil det jo være sånn at hvis man løser et lokalt problem med utvikling av sensorer et sted, og kanskje en løsning et annet sted, og så har vi det gående med små celler som løser små problemer rundt om i landet, uten at det er en helhetlig på et vis tanke bak det, så er det veldig vanskelig for industrien å satse gang på gang med mye egeninnsats i de prosjektene. Det gjør jo, vi har jo en veldig velvillig industri, vil jeg si, men det vi også hører nå er jo at det hadde vært veldig fint hvis for eksempel Espen Nilsen sine prosjekter i nord var koordinert på et eller annet vis, sånn at hvis vi lykkes der med å utvikle sensorer eller et konsept rundt det som skal løse hans problemer, at du da automatisk også kunne selge det til i hvert fall 5-6 andre fylker eller til Statens vegvesen. Og det krever en annen type prosess i forkant som er bredere. Og det ville gjort det mer attraktivt for industrien å bruke enda mer egeninnsats eller egne penger på å utvikle, for da ville du kunne solgt flere. Og hvis du i tillegg kan ta det konseptet med deg og med Innovasjon Norge eller Nordic Innovation og solgt i Norden eller i USA på den del, så hadde det vært ytterligere attraktivt. Og der kan jo, der akkurat på den siste biten der, så kan i hvert fall vi nå trygt si at vi kan bidra med også internasjonalt i større grad enn før. Takket være de kontaktnettet vi har bygget opp, spesielt i USA og i Norden. Så det er egentlig bare at ja, de lokale forholdene bestemmer hva som skal skje på grunn av at det er der du har et problem. Men det er ikke en industripolitikk som bygger opp rundt det, og da må vi kanskje ta litt sånn politisk tenkning selv oppi dette. Det var egentlig bare det.
kan jo ikke jeg mer enn si at det var veldig gode ord for støtte i det. Så. Tusen takk. Hvis det er noen refleksjon på det, så tar vi gjerne imot. Men ellers så tenker jeg, da går vi videre. Dette er uansett en sånn her diskusjon som vi synes er viktig, og som fleste av dere vet, vi har startet, og vi jobber med denne diskusjonen, også blant annet med Statens vegvesen, bare for å gjøre det tydeligere, klarere, og ha denne dialogen åpen. For det er ekstremt viktig. Så det er noe som vi fortsetter, og hvis dere vil henge med på den, så er det bare å gi beskjed. Da tenkte jeg å gi til Jon Morten. Du er der på plass, Kystverket. Hvis du vil holde en presentasjon, og hvis ikke, og jo, der er han. Nå vet jeg ikke om du har lyd på. Da er det bilde og lyd, er det ikke det? Det er bilde og lyd. Ja, flott. Jon Morten Klingsheim her, ja, fra Kystverket. Vi er jo veldig happy med at dere på ITS drar dette, få inn det maritime elementet fra sidelinjen og inn og bli en del av dette her. Så er det et stort tema som vi valgte noe i ITS World i Los Angeles. Som vi har presentert på pitch, og det var jo en session, skal jeg litt mer om det. Men utgangspunktet, når dere snakker her om brukerbehov, så er nok det med sikkerhet og langs kysten, norske kysten, med en veldig mye kystseilas og noe grunnstøtting her og der, og i verste fall også noen kollisjoner. Så det er nok brukerbehovet som ligger bak sånn som veger tyngst i hvert fall, men så kommer det veldig mye annet også. Men produktet, etter hvert fall det som er presentert, er at vi har definert ruter på norskekysten, og at det legger til rette for digitalisering på veldig mye på brett, på ulike domener og ulike løsninger. Så selv om det baserer seg på ett brukerbehov, eller i hvert fall har tyngde på det, så er det også et grep for å få digitaliseringen til å fungere sammen, både i ulike domener og ulike verktøy. Så vi viste på session på en av pitchen, så viste vi en film som viser muligheten, eller i hvert fall den driven som ligger bak denne tjenesten. Ruter med informasjon knyttet til rutene. Jeg skal ikke dra videoen her, men jeg legger deg en link. Og vi samarbeider mye med industrien, så da ligger vi har tjenester i Kystverket ut, men vi har også veldig mye dialog, for eksempel Kongsberg som var med denne gangen, det var veldig positivt, som var med i LA, men noe andre, at når vi digitaliserer og lager noen tjenester selv, men at også at det kan skapes mer verdi med andre som bygger på det. Og det som er særlig grunnen til om vi valgte det tema på sesjonen, er at det er viktig at andre land også begynner å se dette med digitale ruter på sjøen, som er relativt nytt, men det er internasjonale standarder på det. Så vi hadde veldig nyttig med en dialog med finnene som var der borte, men også leverandører, S-ri var der på Geodata, så vi fikk en del sparring med deg, og ikke minst med den trafikksentralen nede i havna, hvordan jeg ser på ting. Så bare her en visning på dette med GIS og geografiske data, og det med maritime systemer på ITS, som er to helt forskjellige domener, men det er det elementet vi har brukt med at det har kommet en rutestandard internasjonalt, gjør at vi nå får forskriftene som gjelder på sjø ut i maritime systemer. I tillegg til rutene og annen informasjon, så her jobbes det mye, så dette med en digital rutetjeneste er en litt sånn katalysator til andre ting. Så det er litt i startgropa, og ikke minst er det viktig for oss at andre land ser verdiene og ser sine use case og sine nytteverdier. Så vi demonstrerte den løsningen som er her, som er en nettløsning til oss, at du bare sier hva havn du skal til, om det er Arendal som dere snakker om, eller om det er Bergen eller andre, så er det digitale ruter, og du får også informasjon knyttet til rutene på sjøen. Og her er vi jo interessert opp imot havnene med digitalisering på havn, at dette fungerer sammen. Så vi er veldig
Vi har jo snakket litt, prøvd å fange opp smarte havner. Vi er kanskje litt begrenset med det per nå, men Finland er jo veldig langt fremme sånn sett, og norske aktører er her. Vi fikk nok ikke brukt nok tid. Kystverket var kun med en mann, så vi burde vært flere også, men i hvert fall det vi prioriterer og prøver å få videre. Her fra det er Olli fra Finn Trafikk, og veldig nyttig å se deres vinklinger på ting. Et annet tungt element i forhold til denne ruter, eller på siden av, er dette med Maritime Single Window, og som de hadde mer tyngde på i sin presentasjon, og som hun med Kystverket jobber mye med. Og hun ble på denne session som var utenom konferansen. Vi lånte jo et lokale ut forbi og fikk en del aktører inn. Så veldig nyttig å få sparre den dialogen vi hadde med Esri her, som er en aktør både i internasjonal standardisering og på software. Og vi bevarer rundt på stand også. Men det var nok ikke så mye industri som klarte å treffe helt på behovene. Men å spre mulighetene til de aktørene som var der, og likevel i hvert fall et grep jeg brukte litt tid på. Her, takk til Jenny, ikke minst, og alle som bidro til å få denne session på siden av i gang. Vi fant et lokale, og vi fikk samlet en relativt bred gruppe på Maritimt, og litt opp mot land knyttet til havn også. Her hadde vi presentasjon fra trafikksentralen, eller Marine Exchange heter de. Veldig, veldig nyttig parallell for oss, for å se, og de bruker jo Kongsberg utstyr, blant annet. Men casene selvfølgelig er havn som har utrolig mye trafikk. Vi jobber nå med dette med ankring, så derfor jeg valgte det bildet her, så er det ankringsområdene utenfor havna. Som er jo holdt på med digitalisering knyttet til rutene, og se hvordan de brukte dette som et operativt og hva er nøkkel. Det vil jo helst ha færrest mulig, og det vil jo vi også, men å håndtere den aktiviteten både på sikker og effektiv måte. Og her fra Esri, som viste litt om smarte havner, og der skjer det mye. Og Kystverket har jo ansvar både på havn og på ferdsel på farleie eller på ruter på kysten. Og det er ulike domener å få disse til å snakke sammen. Og det merket jeg nok på den session, at en hadde... Jeg kom fra ulike domener, og det er det Sandan Ørnudferien pekte på det med denne figuren her, med at data og digitalisering, en har administrative løsninger, en har nautisk, som er den sjømannsbiten å digitalisere det, og så har du mer operasjonelle ting, da, om det da er i havn eller andre ting. Og at data og tjenester skal, når det flyter mellom disse ulike domenene, så skapes det en del utfordringer. Og det så vi særlig på dette med Maritime Single Window, som en kanskje ikke hadde forståelse for de som jobber med nautical data. Så som skal du bruke dataene på tvers mellom domener, så skapes det en del utfordringer. Men en veldig nyttig dialog, og både vise våres behov og hva vi ser trengs. Og få tilbakemeldinger andre veien. Bakgrunnen her, dette her er S100-rammeverket som er fra IMO internasjonalt, som legger føringer på mye av det for å sikre at ting er standardisert. Men så er det ikke sikkert å løse problemet som Ørnulf peker på her likevel, men det er jo det på sikt skal gjøre. Herfra ute på Marine Exchange. Det som en av tingene i hvert fall vi fanget opp her, som var nyttig særlig, det er når han viste til dette, så viste han at de brukte Kongsberg sine systemer, ikke bare på trafikksentralen som Kystverket gjør. Så vi har jo en del parallelle systemer, men de brukte jo samme systemene hos losene som Kystverket også har, og i havna. Så at jeg løste den behovet for å få informasjon mellom de ulike aktørene med å velge den samme systemene da, på tvers på ulike brukerformål. Så det var veldig spennende å se, som Kystverket ikke har gjort.
her. Da kom vi oss inn til, da vi fikk reist inn til Phoenix. Det ble jo litt langt fra sjøen, men veldig, veldig interessant og veldig nyttige møter der vi møter både departementet og næringen, kanskje ikke minst måtte myndighetene. Og jeg tok bilder her, for det her med behovet for standardisering, at det skal vi komme videre, så er det, det er en tørr og vanskelig bit, men vi må henge på brukerbehov og alt sånt, men elementet med å vise nytten når du da får det over på standardløsninger som kan, ja, som skaper nye muligheter og tilrettelegger for det. Så bra noen så på det. Så veldig spennende diskusjon rundt dette med autonomien der borte i Arizona, og at de overlot til næringen å kartlegge og beholde alle dataene. Ganske annerledes strategien din har i Norge. Og da vil jeg si det veldig parallell fra kyst og sjø. Det er jo dilemma med dette med dybdedata, en ting, som da kommer veldig mye data privat etter hvert. Hvordan skal en forholde seg til det? Og andre ting, at det kommer masse digitale data som en kan bruke i tjenester på sjøen, og med da som offentlig, med losene og trafikksentralene våre. Ja, hvis aktørene sitter på alle dataene, men hvis vi da som offentlige aktører skal ha en rolle, og dataene ikke deles, så veldig parallelle utfordringer, og spennende å se hvordan de så på dette. Og kanskje ikke vi skal gjøre likt, men ja, veldig nyttig utfordringer. Og fin vegetasjon. Og sammenlignet litt dette med landsjø, så er problemstillingene mye like. Så det er veldig nyttig å ha sånne fora på tvers. Men vi ser at industrien er jo ganske forskjellig og har forskjellig teknologi likevel, men vi ser veldig mye av de parallelle samme utfordringene. Bare ett element jeg vil vise her, det er dette med det som skjer på sjø nå, er jo autonomi, ja, men jeg tenker veldig mye om remote operation. Og som jeg da så på cruise og de prestasjonene de viste der, og bilene som gikk helt automatisk, og en kunne jo gå ned på å kontrollere fra en sentral, men mens en på maritim side kanskje i større grad tenker det er en landrolle som må være å støtte der, men så veldig spennende paralleller. Og potensialet for at industri kan operere begge plasser. Det er jo klart det er mye større industri på bilsiden enn på sjø. Så veien videre for oss er å være med i prosjekter og være med i initiativer, og at, men at standardisering må ha et element i det, i hvert fall i stor grad, for det og det er internasjonalt, så at det has med når vi er i ulike digitalisere tjenester, enten om det er på pilotstadiet eller mer innovasjon og få ting ut i virkeligheten. Ja, det var det jeg tenkte å si. Hjertelig takk til Jørn Morten. Det er jo litt interessant når Kystverket valgte å komme med til Phoenix, og så ser så starka paralleller og så stark at oftast må vi litt tenke utenfor boksen, at var det relevant? Er det relevant? Og så kommer man og så ser man, jo, likevel er det relevant. Og det er det som er så interessant. Og det betyr jo også at må vi bare skryte av Kystverket, for de er veldig, skal vi si, på og veldig innovasjonstenkende, og de tenker fremover, eller dere tenker fremover. Så jeg er veldig glad, og jeg tror de fleste også her inne i rommet kan være helt enige. Jeg var veldig glad for at du ble med. Og fine poeng å ta videre. Og det er jo litt interessant det der med fora på tvers, som vi har prøvd å se på hvordan vi skal få det til. For det er definitivt relevant. Og det er veldig fint at du trekker opp det her med standarder. Thomas var jo litt inne på det helt i starten av sin presentasjon også fra Viken, og hvor viktig det er, og hvor langt vi egentlig har kommet. Og ut av den hele dagen vi hadde, bare for å nevne det, så kom Finland fram og sa, ok, neste workshop, sa de, så skal vi holde i Finland om maritim ITS i april. Og vi holder på å sette dato, så at vi får være med og forme programmet. Så det skjer noe, og noen ting kommer ut av det.
ja, det var ikke mange andre maritime selskaper eller organisasjoner med. Men vi har gjort, de har sett oss, derfor at Kystverket har vært med og støttet dette lenge. Finland har også de seneste årene gjort det. Og nå merker de andre europeiske ITS-organisasjonene hvor viktig det er å se transport og mobilitet i sin helhet. Og ikke minst logistikk fra sjø, havn og ut på vei. Gods og personer skal jo tross alt flytte seg. Ja, det kan jeg si jo det. Betenke videre, det arbeidet som gjøres nå på standardisering på havner i Norge, legges merke til, og det bør jeg tenke i fremtiden og neste runde her, er et veldig aktuelt tema. Vi hadde det med oss litt her, men det er klart det ble en mann, så jeg kan ikke ta alle, hvis det er kortere reiser, en litt mindre kostnad, så vi har vært flere, og det ideelt sett så behøver vi absolutt være flere. Så vi har det er jo flere som jobber med dette i Kystverket. Men det med standardisering på havn er et spennende element, for der kommer det veldig mye data inn nå, og havnene støtter det i stor grad virker det som. Arendal er en av de som har vært med å trigge et stort prosjekt her. Ja. Veldig bra. Tusen hjertelig takk. Takk, Jon Morten. Hvis det ikke er noen spørsmål til Jon Morten her nå, så tar jeg og går videre i programmet. Da har jeg Q-fri. Og så har jeg bare til informasjon. Ja, ok, der kom den hånden, Trond. Jon Morten, det som jeg lærte i USA, det var at har du sett en havn, så har du sett en havn. Og det var en tankevekker for meg. Jeg trodde det, hadde du sett en havn, så hadde du sett mange. Men Havneforeningen, er det en aktør å trekke inn i dette arbeidet i Norge? Nei vel. Ja, jo, og der er noen som er fremme i skoene, det er jo. Ja. Ja. Absolutt. Norske havner. Ja. Nettopp. Da er kanskje det noe vi har vært i kontakt med de noen ganger før, men ikke fått til et sånn substansielt samarbeid, men kanskje vi skulle gjøre en omdreining til på det, Jenny. Ja, ja. Point taken. Yes, chef. Veldig bra. Takk. Nå var jo ikke Ola Martin med oss til LA, men han var på Andøya og fikk testet ut spoofing og jamming der, så det var jo litt interessant. Men det er ikke det du skal snakke om. Du skal prøve å ta en pitch også fra det var Q-fri fikk opplevd som sådan i Los Angeles. Så ordet er ditt, Ola Martin. Vær så god. Tusen takk, Jenny. Ja, det var egentlig Ane som skulle ta dette, men hun er dessverre syk i dag. Hun er med syke barn, så hun er litt vanskelig for henne. Så jeg vil ta den presentasjonen som Ane gjorde på Nordic Cruise Standen der borte. Det var jo en veiprising. Så tradisjonelle bompeisystemer har jo to formål. Dette satt jo litt langt inne i Norge å godta det formål nummer to, men i dag så er det jo opplest og vedtatt at det er to formål. Det er å finansiere bygging av infrastruktur, og det andre er å trafikkregulering og endre brukeradferd. Vi har jo to forskjellige konsepter i Norge. Vi har bompengesystemene som er for infrastrukturfinansiering, og så har vi disse bymiljøpakkene da, som er hovedsak innrettet mot det andre. Ja, for å videreføre dette, det er jo en del utfordringer med dette i mange land, med rettferdighet og fysisk infrastruktur og så videre. Så hvis man ser for seg at med de trendene vi ser i samfunnet, særlig med elbiler og avgiftssystemet, så må det omlegginger til. I Norge så er det ca. 5 kroner i avgift i veibruksavgift når du kjøper bensin på bensinstasjonen. Og den avgiften dekker noen av de eksterne kostnadene som du påfører samfunnet når du setter deg inn i bilen og kjører. Med elbil så er jo den avgiften borte, og det er ca. 15 milliarder kroner i år i Norge.
Så det må til en omlegging. Dette avgiftsnivået og avgiftssystemet er jo veldig likt i alle europeiske land, og det er jo også i USA de samme utfordringene med tapte skatteinntekter når folk ikke kjøper bensin lenger. Så det er jo, man tenker seg at veiprising gir svaret på en del av disse spørsmålene. Det er jo fleksibel ordning, der kan man ha avstandsbasert og tidsbasert avgifter, slik at du betaler høyere pris i rushtiden, sånn som du gjør i mange bomringer i Oslo i dag. Du får bedre oppløsning på hvor du kan ha bomstasjonene, og hvilke veier du skal ta betaling for, og så videre. Og det er lett å implementere nye ting, i og med at det blir da en software-ting å opprette et nytt bomsystem ved utbygging, i stedet for at du slipper å sette opp selve bomstasjonene. Personvern er jo også veldig viktig. Noen er opptatt av det, andre er mindre opptatt av det. Men hvis myndighetene og Statens vegvesen og bomselskapene skal pålegge et veiprisingssystem, så tror vi at personvernet er veldig viktig. I dagens bomsystem blir jo alle passeringene lagret i 5 år, fordi at det er regnskapsbilag. Dette reagerer jo datatilsynet litt mot, men det er ikke så for lett å få gjort noe med det i dagens Autopass. Men hvis man går over til et nytt system for veiprising, så er jo det en av tingene som kan endres. De neste slidene er fra en sånn introduksjonstegneserie som vi hadde laget til Geoflow-prosjektet, som ble kjørt i Trondheim nå i våres og i sommer. Der vi beskriver denne enheten som er i bilen. Så det er en egen boks i bilen som er en CITS-boks, som da har en veiprisingsapplikasjon. Personvern er liksom satt i høysete i denne forsøket i Trondheim, Geoflow-forsøket, med avansert datasikkerhet, slik at det skal ikke være mulig å gjøre noe datainnbrudd i praksis, i og med at dataene er lagret distribuert. Pilotsystemet som var i Trondheim, Geoflow, la heller ikke opp til at man kunne ha noen sekundær bruk av data. Det gikk ikke an å bruke dataene for å få tak i veistatistikk, eller sjekke ut om Jenny var hos tannlegen, eller sånne ting. De dataene finnes simpelthen ikke. Enheten som ble basert i bilen, den hadde ikke noe brukergrensesnitt, så man kunne forholde seg til den helt passivt, men det var mulig å bruke mobiltelefonen for å kunne se hva du betalte i sanntid, og også for å sjekke hva eventuelt du måtte betale for en planlagt tur i fremtiden. Så du kunne sjekke liksom hva prisene var for å kjøre hjemmefra til jobben dagen etter, i og utenfor rushtiden. Man hadde et system som gjenskapte bompengeringen i Trondheim, men med veiprising, og så skulle det være da, og prisene var lagt opp til å være provenynøytrale, da, slik at en gjennomsnittlig bilist skulle betale det samme som før. Store forskjell med veiprising er jo at du betaler for den avstanden du kjører, slik at hvis du tilfeldigvis krysser et betalingspunkt for å kjøre til jobben eller til barnehagen eller til skolen og sånne ting, så betaler du bare for de 100 meterne du kjører, og slik at du slipper det urettferdigheten da, for de som bor i nærheten, jobber eller bor i nærheten av en sånn grense. Så veiprising er da, kan da oppfylle flere roller. Forskjellige typer avgiftsinnsamling, både for nullutslippssoner og for piggdekkgebyr og så videre. Flere byer i Norge har jo egne systemer for piggdekkgebyr, som egentlig er slags bompenger det også. Trafikkinformasjon er jo da typisk CITS-applikasjon, som også var med i dette forsøket da. I USA, nå var jo ikke jeg der, men jeg har fått litt informasjon, så veiprising er jo oppe på agendaen i USA. USA har
bensinavgifter på samme måte som Norge. Det er to komponenter, en føderal komponent og en statlig komponent. Det gjør at bensinavgiften varierer i de forskjellige delstatene. Og mange delstater, da, de som er blå på den figuren her, de har jo da innført årsgebyr for elbiler for å kompensere for det provenybortfallet. Så du ser jo det er jo over halvparten av delstaten har innført det da. Det er en flat avgift som du da må betale. Så hvis du tenker på en gjennomsnittlig bil i Norge da, så er det jo da 5 kroner literen, så hvis du kjører 20 000 kilometer så blir jo det noen tusenlapper i året i denne veibruksavgiften. Så det tilsvarer jo litt de tallene vi ser her. Mange delstater i USA har også hatt programmer, testprogrammer og operasjonelle systemer med veiprising. Det er spesielt Oregon som er mest kjent, men som du ser på figuren her, så er det de grønne er jo da i drift. Og et alternativ da, til denne flate årsavgiften for, ja, det kommer i, ja, dette er jo for fossilbiler da. Oregon var jo tidlig ute, de startet i 2013 tror jeg, og der er det på en måte koblet til bensinavgiften på en måte, slik at de favoriserer de som bor i delstaten og på en måte passer på at de som er transittrafikk også betaler veiavgift, da, selv om de ikke fyller bensin i delstaten. Det er de samme problemene som vi har sett i mange europeiske land, at mange land føler at de har veldig mye transittrafikk og ønsker å, for eksempel Schweiz, og ønsker å skattlegge de selv om ikke de kjøper drivstoff og betaler drivstoffavgifter. En annen ting som var mye diskutert på messa og i samtaler vi hadde med partnere, det var dette med CITS, bil-til-bil-kommunikasjon. Det kalles jo Connected Vehicle i USA. Der har det vært store piloter som har vært sponset av føderale regjeringen. Så har det vært en avgjørelse i FCC, altså i USAs versjon av NCOM, Federal Communication Commission. Og de har da bestemt at man skal bytte ut ECG5-teknologien med mobiltelefonteknologi, så man skal gå over fra det de kaller da WAVE eller DSRC til 4G og 5G-teknologi for bil-til-bil-kommunikasjon. Det er vel fremdeles en del forvirring om hva dette betyr og om det blir forbudt å fortsette med dagens teknologi eller ikke, så det her er vel ikke helt avgjort eller forstått hva det betyr. I Europa så pågår den samme debatten, men her er det ikke tatt noen avgjørelse da, men EU-kommisjonen er jo det som sitter på dette i Europa, så det er åpent. Det var det jeg hadde. Så takk, Ole Martin. Det siste som du har, den der sliden der, det har jo også en betydelse for både norsk industri og også dere da, som også har levert DSRC-løsninger og innenfor G5 og mange andre industriaktører. Hva tror du sjansen er at den europeiske kommisjonen går den veien som USA går? Og det er jo en stor lobbyisme blant 5G-folkene uansett ute i Europa til å få dette på plass. Ja, det er jo en veldig kraftig lobbyisme fra telekomindustrien for å få dette på plass, og også delvis fra innholdsleverandørene, altså Google og Apple. Så det er jo departementene, altså samferdselsdepartementet i Norge og veidirektoratet, disse myndighetene som har sin røst inn mot EU-systemet, og ikke så mye fra Norge selvfølgelig, men andre landene. Så for meg er det litt åpent hvor dette går, men Q-Fri sitt syn er jo at ECG5, da, eller denne Wi-Fi-baserte teknologien, er bedre og mer moden. Rundt 5G og 4G så er det jo en del spørsmål
om dette Cellular V2X skal baseres på 4G LTE-teknologi, eller om det skal baseres på 5G-teknologi. Det er ikke klart, hverken her eller i USA. Så det er på en måte et bevegelig mål som man ikke vet hvor det er blitt av. Eller... Ja. Og det er ganske viktig at vi må følge med på det, i hvert fall når det gjelder det her partnerskapet som også mange av i Norge av oss, også i medlemmene i ITS Norway, sitter i CCAM-partnerskapet. Og det har jo også en betydning for det vi har litt snakket om, det som skjedde i Phoenix med Waymo sine robotaxier og hva vi tenker rundt det. Så det er jo en enorm betydelse der å være på ballen. Sånn som Østerrike for eksempel, de er jo veldig aggressive med å rulle ut CITS-teknologi i Europa, så de satser jo på en måte, ja, de satser for fullt på at den nåværende teknologien fortsetter. Ja, det blir spennende å følge med, og dere sitter jo tett også på, så vi får informasjon om det. Ja. Ja. Nydelig, hjertelig takk Ole Martin, veldig spennstig av deg å hoppe inn så på kort varsel, even om du ikke har vært oppe med i Los Angeles. Jeg har skiftet om litt etter som Christian ønsket å, nå er han jo på plass, men Nina, hvis det passer for deg å ta din presentasjon fra Nordic Innovation, og damene først, eller hur Christian? Og sen VTV, og så skal vi avslutte med et perspektiv fra Frode og Anne. Velkommen, takk. Velkommen Nina, og vær så god, så får du presentere deres del. Takk for det, og hei til alle, og takk for sist til mange av dere. Nå skal jeg bare få dele presentasjonen. Se, nå skjer det litt her. Jeg tenkte at jeg skulle begynne med å si litt om verdien av å delta på den nordiske plattformen og delta i LA. Litt generelle betraktninger rundt det. Og så tenkte jeg å gå raskt gjennom den pitch-in-presentasjonen vi hadde på Smart Connectivity. Når det gjelder deltakelse, så er vel hovedbudskapet vårt at vi går der dere går, rett og slett. Blir det noen dreining som Trond var inne på innledningsvis, så følger vi med på det. Og det handler jo om at for Nordic Innovation så er det jo viktig å være der som nordiske aktører samles. For vi skal jo støtte, og vi skal bygge på det arbeidet som dere nordiske og i dette tilfellet norske mobilitetsaktører gjør for å jobbe for bærekraftig mobilitet. Mange av dere kjenner jo Nordic Innovation ganske godt nå etter hvert. Jeg vet at vi deler Nordisk Ministerråd, at vi skal jobbe for innovasjon, entreprenørskap, styrke konkurransekraften og bærekraftig vekst i Norden og på vegne av nordisk næringsliv. Og da må vi ha tett kontakt med næringsliv, med næringslivsrepresentanter, offentlige aktører innen mobilitet og så videre. Vi må jo rett og slett bare være til stede for å lære og lytte og forstå hva som er viktig for dere, for nordisk næringsliv innen mobilitet primært, og se hva som rører seg i verden rundt, selvfølgelig. Vi er jo, til tross at vi er nordisk, så er vi jo fremdeles en offentlig aktør, og det er jo viktig at vi også er med å dele, og at vi også er tilgjengelige på disse store arenene. Det ser vi jo som veldig viktig, og alt det her hadde vi jo god mulighet til å gjøre i Los Angeles. Vi har vært med på den nordiske paviljongen på ITS verdenskongressene siden 2018. Vi begynte som sponsor, har nå blitt mer likestilte partner, kan man vel si. Og jeg vil si at dette er noe av det viktigste vi har vært med på i disse årene som har gått siden vi kom inn. Det har også vært ekstremt viktig at vi har kunnet lage nettverk, knytte kontakter og relasjoner, og det har rett og slett vært en forutsetning for det arbeidet vi nå har fått til alle de felles nordiske mobilitetsprosjektene som er i gang. Det bygger rett og slett på relasjoner som vi har bygd, ikke minst på disse verdenskongressene. Så det er jo generelle betraktninger. I tillegg så ga jo Los Angeles og disse store arenaene generelt da, mulighet for oss til å prøve å inspirere litt til mer nordisk samarbeid, samtidig som vi selv da er del av det nordiske fellesskapet.
Litt mer konkret, vi får jo da muligheten og hadde det i Los Angeles til å markedsføre, kan jeg vel si, de konkrete initiativene som vi jobber med. Og nå var det jo smart connectivity som vi da først og fremst fokuserte på. Vi har jo lansert smart connectivity som et nytt initiativ under det nordiske mobilitetsprogrammet. Det handler i praksis om hvordan vi kan fremme mer smart, sømløs og sammenkoblet mobilitet, bærekraftig mobilitet selvfølgelig, gjennom økt datadeling. Og så vil jeg bare få minne om den nordiske visjonen, og den kan jo ikke oppfylles uten at vi samarbeider om mobilitet i regionen vår. Og her kan vi jo se for at det elementet, her er det jo både bærekraft og integrasjon i Norden, og det med integrasjon på mobilitetsområdet, det kan jo både være fysisk og digitalt på mobilitetsfeltet. Så det får vi ta med. Litt mer konkret på smart connectivity, mangel på et godt skandinavisk ord, så bruker vi det inntil videre. Helt overordnet så handler jo det om å etablerer Norden som en foregangsregion for bærekraftig mobilitet. Og vi ønsker å finne ut hvordan datadeling og nye digitale løsninger kan bidra til det. Vi håper jo å se at økt datadeling kan bidra til å optimalisere transport, logistikk, kapasitetsutnyttelse og den type ting, og gjøre transport mer ressurseffektiv og klimavennlig. Vi vil også være på jakt etter nye forretningsmuligheter for nordisk næringsliv, nordiske bedrifter, og også håpe å se utvikling av nye forretningsmodeller. Hva mener vi så med smart connectivity? Vi har fått hjelp til å lage en definisjon faktisk, som da sier at i den sammenhengen vi her skal jobbe, så definerer vi connectivity-begrepet som muligheten til å dele operative data i et transportsystem. Ikke så relevant å dele med det nå, men når vi kommer litt videre i prosessen, så kan det hjelpe dere å snevre litt inn, og er jo dere som forhåpentligvis skal delta til å ha fokus. Vi har jo forventning om at økt datadeling kan ha en stor samfunnseffekt og bidra til den systemendringen som vi vet må skje innen mobilitet og transport. Vi skal se på utfordringene på systemnivå rett og slett, så akkurat det med systeminnovasjon kommer til å være veldig sentralt i prosessen, veldig spennende ser jeg for meg. Vi skal se på de utfordringene på tre dimensjoner, altså bærekraft selvfølgelig, som dere ser her, det er en egen dimensjon med både det som handler om miljø, klima og økonomi. Menneske, livskvalitet skal stå i sentrum. Også sømløshet er en dimensjon. Og der kobler vi jo på det med forretningsmuligheter, verdikjeder og nye partnerskap. Så litt mer om planen. Nå er det sånn at det skjer ganske mye på dette området allerede innen smart connectivity, ikke minst på EU-nivå, og det gjøres ganske store investeringer, og det har blitt gjort allerede på piloter, demonstrasjoner og det vi kaller living labs. Vi fikk gjennomført en studie i fjor som viste at veldig mange av disse initiativene de stopper opp så snart finansieringen stanser. Og de har jo ofte problemer med skalering. Samtidig så er mange initiativene, de klarer ikke helt å ta inn over seg den store kompleksiteten som ligger i mobilitetssystemene. Vi har ikke som mål å finansiere nye piloter og demonstrasjoner, men vi ønsker å bygge på det som allerede er gjort og vil bidra til å få realisert ett eller flere av allerede gjennomførte initiativ på pilot- eller demonstrasjonsstadiet. Så vi håper å komme litt videre. I
Høst, nå i høst så startet med en samarbeidsprosess sammen med Rambøll i partnerskap med Halogen, Rise og Demos Helsinki, altså et nordisk konsortium. I denne prosessen som vi startet, så skal vi opprette dialog med industriaktører i hele Norden. Garantert noen av dere vil bli invitert, og håper det blir tatt vel imot. Og der skal vi prøve å avdekke muligheter og utfordringer, selvfølgelig behov som måtte ligge der. Satse på bred involvering. Vi skal etablere en ekspertgruppe, deltakelse fra privat og offentlig sektor, store og små bedrifter og akademia. Vi vil da be om denne ekspertgruppens hjelp i å identifisere utfordringer og hjelpe oss å forstå grunnleggende drivkrefter og definere mål og litt mer spesifikke satsningsfokusområder. Vi skal lage en slags katalog, et rammeverk som da også kan distribueres vidt, altså kanskje for læring og deling primært, men vi skal også da kartlegge gjennomførte piloter, pågående og avslutte piloter. Vi skal analysere de, følge, kunne plukke ut læringselementer, løsninger som er valgt, metoder, hva som har fungert, eventuelle barrierer, det vet vi jo at det er mange av. Og til sist skal vi da utvikle en prosess for å kunne velge ut og realisere en eller flere, som jeg sa, av disse initiativene som da er investert i Norden. Vi vil mest sannsynlig komme tilbake med en utlysning, og har selvfølgelig satt av noen midler til det. Det er jo et viktig poeng å merke seg. I prosessen, som jeg nevnte, så satser vi på god dialog og involvering, så vi kommer til å be om innspill både til denne katalogen, et læringsverket, som vi ender opp med å kalle det, og selvfølgelig deltakelse til ekspertgrupper. Så det kan være at jeg eller andre i prosessen her tar direkte kontakt, eller dere kan ta kontakt med meg eller Hege, som noen av dere kjenner i Nordic Innovation, for å melde interesse. Og hør gjerne også hvis dere tenker på spesielle initiativ som er på gang eller er gjennomført og havner i en skuff, som dere synes er kjempebra, som vi trenger å vite om. Helt til slutt, jeg snakket jo også litt i Los Angeles om det med nordisk samarbeid. Benytte alt anledningen til å minne om verdien og nytten av det. Jeg bare minner om at når vi skaper det vi kaller nordisk merverdi, som da er alt det ekstra som oppnår ved å jobbe sammen. Nevnt noen på det lysbildet som dere forhåpentligvis ser nå. Altså når vi skaper den nordiske merverdien, så gir det dere et konkurransefortrinn, ikke minst globalt. Og det er noe vi skal tenke på å utnytte best mulig, særlig når vi har kanskje sånn eksportklare løsninger, eller ting man ønsker å dele, eller at resten av verden skal være med å ta i bruk. Vi pleier å snakke om samarbeid, i dette tilfellet nordisk samarbeid, som innovasjonsdriver. Og det tror jeg er veldig vesentlig å ha med seg, for det at med samarbeid er jo en forutsetning for å kunne gjøre de fundamentale endringene som er nødvendige innen mobilitet, som vi alle vet. Det skjer mer, det skjer raskere og med bedre resultat og større effekt. Så det tror jeg blir de siste ordene fra meg. Ja, takk. Tusen takk, Nina. Det er jo sånn at Nordic Plus er jo slags, det hva vi prøver å få til med IT-organisasjonene i Norden, er jo som en slags ledd videre fra det hva dere har for å kunne bidra inn med den, for å få skapt disse prosjekter og så videre. Så samarbeid som innovasjonsdriver er et nylig setning, og jeg lurer på om jeg må stjele den da, så bruker den også. Så, eller jeg har allerede stjelt den, så det er bare å stjele. Veldig bra. vi er veldig takknemlige, som du sa, Nina, dere har vært med siden 2018 i København, og det blir lagt merke til, og det blir synliggjort, og så får vi den her sakte men sikkert så bygger vi opp det behovet for å kunne samarbeide på tvers mer og mer og dele disse løsninger. Så hjertelig takk.
Christian, då ger jag ordet till dig VTV, så WTW, så varsågod. Yes, skjer alle skjermen min. Det gjør vi å høre det, ja. Supert. Takk for det. Takk for sist til alle som var i LA. Vi var jo med her på stand, eller vi hadde en egen stand, og det er jo en av tingene som var utrolig bra med initiativet fra ITS Norge også, og for så vidt Nordic Plus da. At det gir jo sånne som oss muligheten til å markedsføre seg uten å ha en sånn full-scale egen stand. Så når vi nå holder på å teste litt hvilke markeder kan være aktuelle, se på eksportmuligheter, så er det her fantastisk bra for oss. Kort fortalt så har vi fokuset på billettering og betaling, så det var det som var tema på vår stand, og som også jeg snakket litt om. Jeg skal ta en kjapp recap av det, bare på noen få minutter, og så litt om våre erfaringer som ellers. Det som vi snakket om på i LA, det var jo det vi jobber med nå i Norge her, spesielt da i Bergen. Vi har jo jobbet med mobil billettering siden 2009, også litt før det. Jeg var først ut i Norge med egen app for billettering her i Trondheim på trikken. Og gikk jo full drift 2011 da med ATB 1. november 2011 på, med app der. Så kom jo andre etter. Så til sammenligning så var Oslo for eksempel med rute var ute i 2012. Sånn i prod da. Det vi jobber med nå er jo det som heter for kontobasert billettering, og så jobber vi med en videreutvikling av det knyttet imot det å bruke betalingskortet som billett. Og det er jo to trender som skjer egentlig, begynner å bre om seg overalt på en eller annen måte. Så det har vi jobbet med en tur og integrert inn i nye kontobaserte systemet til en tur. Så det ligger jo i bunnen av løsningen. Vi var først opp i produksjon med en tur kontobasert system. Og så har vi videreutviklet det nå og jobbet med betalingskortet som billett. Så kort fortalt så har vi en kontobasert løsning. Det er jo det som er trenden nå. Det flytter seg fra å være kortbasert eller lokale billetter på kort over i skyen. Det er jo også en nasjonal standard. Og vi jobber med ID-basert billettering, altså som for eksempel reisekort, men nå også da betalingskort. Og det her gjør vi på tvers av både ulike fylkeskommuner, kollektivselskap og operatører. Og så har vi i tillegg jobbet med betaling, så der var min kollega Jan Åge med, som representerer OneSettle, som er et e-pengeforetak, som en del av VTV-konsernet, for å kalle det, som gir oss en del muligheter, som også kan være interessant å snakke med flere av dere om i fremtiden, hvis dere ønsker å gjøre ting knyttet til betaling innenfor mobilitet. For da har vi en konsesjon som e-pengeforetak, som gjør at vi kan splitte betalinger og håndtere penger på vegne av andre. Og det er ting som vi ser som aktuelt nå i spesielt i det med kombinasjon offentlig-privat og skape en gode brukeropplevelse for publikum. Vi bøndler sammen ulike produkter i en brukeropplevelse. For det er både last og first mile og ja, mikromobilitet og vanlig tradisjonell tog, buss og hva som helst. Ja. Så litt om det vi gjør sånn avslutningsvis i Norge, så er jo vi det som jeg bruker å kalle state of the art innen billettering, så kan noen sikkert krangle på det, men det vi har fått til i Bergen er en helhetlig løsning der vi implementerer betalingskort som ID på tvers av alle salgskanaler. Så det betyr vi har en app, vi har en webshop, vi har 900 busser med betalingsterminaler og ombordløsning. Vi har flere ulike operatører involvert her, så kontraktspart på utstyr og sånn er ikke nødt til å være Skyss eller fylkeskommunen. Det kan være Tide, Vy og så videre.
Vi nå ferdig med å rulle ut nye holdeplassløsning på bybanen i Bergen. Og en ny kontrollløsning for å håndtere betalingskort. Ja. Du må stoppe meg hvis tida er rundt. Ja, så her er den løsningen vi har. Vi har en app, vi har en nettbutikk. Det er integrert mot en tur. Vi har rullet ut ombord app i bussen. Der går det jo fra proprietære billettmaskiner over til tablets. Så er det standard Android-tablet. Og så har vi rullet ut noen ny holdeplassløsning. Da kan dere teste, hvis dere bor i Bergen, så kan dere dra til Kokstadflata, så får dere teste de nye automatene. De er uten kvitteringsskriver. Du kan bruke Apple Pay, Google Pay, kortet ditt, og så går du på nett etterpå og henter kvittering. Og lenger frem i tid så vil det her muliggjøre at vi kan rabattere på tvers uavhengig av hvilke kanaler du har brukt, og vi inkluderer egentlig alle da, ikke bare dem som har en app. Så takeaways from LA. Jeg synes at det er imponerende hva vi får til i Norden. Det er jo på en måte utrolig mye spennende som skjer. Her er det god driv. Det er veldig positivt for å tenke næringsliv, eksport, fremtiden for det vi driver med både i Norge og i Norden. Jeg synes vi traff utrolig mye bra folk. Mange av dere er jo med på møtet her i dag, og det var veldig spennende for oss, både å bli kjent med dere og andre partnere og selskaper borti der. Og så ser vi at det er etterspørsel etter det vi gjør i markedet, men vi både i USA og andre marked, men det er jo vanskelig foreløpig, så er det litt sånn på utredelsestadiet for oss. Hvordan skal vi ta det her videre? Der var jo Innovasjon Norge også mye sterkt inn. Det er ting vi vil følge opp da. Det var det jeg tenkte å si. Nydelig. Tusen hjertelig takk, Kristian. Det var veldig fint at dere var med produkter, for det har vi fått litt feedback på, at det var veldig bra at det er noen handfast å se og røre. For det er også økt synlighet så klart for Nordic Plus, men ikke minst for de som dere som stilte ut også. Så det er jo noen ting som vi, ITS World Kongressen har ikke vært så sterk på det, men det ønsker vi gjerne se på litt mer. Så hjertelig takk, Kristian og Jan-Åge, som også er der i bildet. Så veldig hyggelig at dere var med, og det var veldig hyggelig å bli kjent med dere også. Hyggelige folk. Takk det samme. Då innan Frode, jag ska ge ordet till dig för jag fick ju besked av att han skulle bara svara på några frågor visst det var väldigt viktiga frågor, men Helge, du önskat ett kort inslag bara, Helge. Ja, tack Jenny. Ja, tack för sist. Jag har bara tänkt oss att säga att vi har lagt eller med skrivit en artikel efter Phoenix besöket då. Den upplevelsen med Veimo. Jeg har fått hjelp av ITS Norway-folket og Frode. Og denne kommer da i dette bladet Våre Veier, som jo er et utgivelse av teknisk ukeblad. Det er alle våre medlemmer i Norsk Vei- og Trafikkfagforening på dette bladet. Men vi kan jo passe på å gjøre det tilgjengelig til andre som også kunne ha tenkt seg. Så vi får se hvordan det ser ut når vi får det ferdig, men det tror jeg skal bli bra. Så det var det jeg ville si. Takk. Takk, Helge. Da er det ordet til deg, Frode. Ja, takk for det. Ser dere skjermen og hører meg nå? Det gjør vi. Yes, takk for den. Siste mann ut. Jeg skal da presentere en 14-timers dag, Jenny, på 10 minutter og sånn. Så det, takk for sist. Det var et veldig tett program med Phoenix. Jeg skal også prøve å summere på 10 minutter. Vi var 17 stykker. De gikk fra morgen til kveld. Og det ble sagt om meg at da jeg gikk ut av den kjøreturen fra Waymo, at jeg smilte fra øre til øre, og hadde kanskje smilt rundt lenger. Men da vi kom til den avslutningsmiddagen klokka 8 om kvelden, så var det en sånn summing ved bordet at jeg tror absolutt alle hadde hatt det minst like morsomt som meg. Altså. Det var en helt fantastisk dag. Vi startet dagen tidlig med å møte da ADOT, altså Transportdepartementet. Og det er litt sånn, da må man forstå samfunnsstrukturen litt i USA.
For det var litt sånt som både Jon Morten og Thomas startet med i morges, eller er det da klokka 10, det at strukturen litt annerledes, og det litt det med public-private partnership, så var det litt som der at det offentlige har penger, og så det litt som det private som leverer da. Mer den veien mer som en bestillertjeneste på det. Og det ble også et konkret spørsmål der, hva betyr det litt i praksis? Det noe CITS, det noe integrasjoner med veikantutstyr, lys og sånt som Kufra henne på? Og da var svaret nei. Så vi oppsummerte vel litt opp der med at fokuset til Arizona og transportdepartementet, det var å få operasjonalisert og få driftsatt disse kjøretøyene. Det 12 lisenser de har gitt ut, altså guvernøren har da sagt, og han jo på valg, at de skal være ledende for å skape arbeidsplasser innen autonom transport. 11 av dem operative, den ene det jo den som på Uber, og det forteller egentlig litt om det med markedet og Arizona, for Uber hadde jo en ulykke der for noen år siden, så om en indi rakk å trekke tilbake den lisensen, så hadde Uber allerede rensket lokalene sine, de hadde ut av byen, altså sånn fungerer det der borte. Etter at vi var hos transportdepartementet, så tok vi og besøkte en næringsklinge da, som heter Arizona Commerce Authority, hvor vi så på de ulike programmene fikk lov til å presentere seg med lite teknologier. Litt sånn elektrifisering, litt igjen. Og igjen så ser vi jo det på engelske som er limt i bildet. Det å skape arbeidsplasser for næringslivet der borte. Så dro vi videre til Cruise. I dag så har det kommet en rapport fra Ego Ford, hvor de da sier de reduserer fokuset sitt på autonomi, fordi de ser at de ligger litt bak de tre ledende. Og alle de tre ledende å teste i Arizona. Det Waymo, det Cruise, og det Intel Mobileye, som da vi ikke fikk testet. De som kjenner meg vet at jeg har vært opptatt med busser siden 2016, så da måtte jeg jo ta med meg det bildet til høyre der, av flotte Hanne og flotte Kristin, hvor de sitter i det som skal bli under arbeidsnavnet en signatur som er likt Isemal og Navia-bussene, som de nå prototyper og skal ut og teste. Altså det blir en sånn liten selvkjørende buss. Cruise, vi fikk ta besøk i fabrikken. Det får være litt omtrentlig med tallene fordi det her, men vi fikk inntrykk at Cruise hadde 70 kjøretøy, generasjon 2 og generasjon 3. 35 av dem var nå ute og kjørte. De har fått lisens til å kjøre uten denne safety-driveren, men de velger altså å kjøre med safety-driver nå, inntil de føler seg helt komfortable og trygge, slik at det ikke skal skje noen ulykker. Så her det altså det de som bestemmer når de tar safety-driveren ut. Og så var det veldig interessant, det var litt det med Ohio og Thomas, det var at Cruise vel nå veldig sterke på varetransport. De har en avtale med Walmart i Phoenix, hvor de da leverer varer ut autonomt sånn med disse bilene sine. Og så ble det sagt at de faktisk raskere i prosessen med å starte en tjeneste. Altså bottlenecken, flaskehalsen, må få en tjeneste på et nytt område for Walmart. Det faktisk de interne arbeidsprosessene hos Walmart. Cruise raske og enkle til å klare det her. Avslutningsvis på Cruise så stilte vi et spørsmål, litt som hva tenker dere rundt det her. Og de sa de har fått beskjed av sin CEO at fra det foreligger en bestilling på Cruise til de operasjonelle, så skal de klare det på 3 uker. Ikke sant? Men da det igjen tilbake med public-private partnership. De får midlene, de får lisensen, de har startet, de har kjøretøyene. Det relativt få integrasjoner i omverdenen, men de altså klare på det. Så besøkte vi da Chandler kommune. Her ser dere alle i 17 som var der. Det som med Phoenix, da, det en stor by, cirka 4. eller 5. plass av de største byene i USA, har 5-6 millioner innbyggere. Og vi besøkte da Chandler kommune, som en av 4-5 kommuner. Den har 1 million innbyggere.
Der var det da fokus og samarbeid med aktørene, og de skrøyte veldig av de åpne prosessene med Cruise og Waymo. Det var transparens begge veier. Vi fikk møte, jeg vil kalle det overordnere for politiet og for brand. Det blir vel da brandmester og politimester på godt norsk, som vi hadde da selvfølgelig en rekke spørsmål til. Og de skrøyte av samarbeidet, de skrøyte av sikkerheten, hvor alvorlig de tok sikkerheten. Og det har vært to ulykker da med Waymo siden 2017, og etterforskeren som også deltok, han bekreftet at begge gangene så var det den andre kjøretøyet, den var den manuelle sjåføren sin skyld. Så på spørsmålet om de stolte mer på Waymo enn på sin kone, sin mor, sine barn, så var de klare om at dette var trygt. Ikke sant? Kjøringen var trygt. Og så hadde de også en god del fokus på det som vi kaller disabled, altså de som kan ha litt problemer med å bestille tjenesten og komme inn. Det var en betydelig brukergruppe. Så er jeg litt spent på om da skal jeg vise en film. Den filmen har jeg lagt ut på LinkedIn. Jeg har sikkert sett den, i hvert fall de som har meg kjører meg på LinkedIn. Den var 1 minutt. Å vise en film, det er jo veldig mer... Det er jo veldig tydelig kommunikasjon for. Jeg har fått 18.000 visninger på den filmen her. Så det er litt morsomt. Så nå skal jeg prate det ene minuttet mens vi starter filmen. Håper jeg det. Har ikke Waymo også kommentert på din LinkedIn-post? Waymo har kommentert på den LinkedIn-posten. 18.000. Oi. Ja, fantastisk. Ja. Da ser dere, vi svinger til høyre. Og da er det litt det med kjøretøy og litt sånne ting da. Etter en stund her nå, så får vi beskjed på interkommen av en datamaskin ombord i bilen. Det har oppstått en hendelse. Og den hendelsen er da han, Frode Kjos, han sitter i baksetet og blir så ivrig at han løsner på sikkerhetsselen for å filme enda litt mer. Så da tar bilen, kjører videre, tar til høyre inn i sidelommen. Vi sitter der, vi hører på. Og så får vi beskjed om da at på intercomen av en menneskelig, av et operatørrom, at en av passasjerene har tatt på seg sikkerhetsselen. Jeg setter på meg sikkerhetsselen. Og etter 5-6 sekunder så begynner bilen å blinke og kjører ut på veien igjen og går tilbake på den ruta som vi da hadde bestilt inn i denne Waymo-appen. Ja, da ser dere til og med der. Så det var, jeg kan starte den igjen, det var litt av en, det var en opplevelse. Og så generelt så vil jeg jo si at den var, kjørte raskt, det var bra akselerasjon, den skiftet filer for å komme raskere fram. Litt så kan noen vil jo si aggressiv kjøring på det. Den kjørte forbi på høyre siden. De overrasket meg litt, betydelig fortere. Altså det vet jeg er veldig upopulært i Tyskland. Hvis du kjører på autobahn i Tyskland, så får du høre det hvis du kjører forbi på høyre siden. Hele turen varte i 43 minutter. Vi var oppe i over 40 miles, det vil si litt over 70 kilometer i timen. Og så ble det jo sagt til Trond Hovland at etter en stund så blir du litt sånn, ja dette er jo trygt. Altså dette er jo hvilken som helst annen kjøretøy. Men i hvert fall den bilen jeg satt i så var det ikke det, for vi hadde så mange use cases vi liksom må teste ut hele tiden. Et av dem var da i USA så kjører du til høyre på rødt lys, altså høyre kryss hvis dere hadde sett der nå, så er det lov å svinge til høyre på rødt lys. Det gjorde den, og det fungerte. Underveis så endret vi reisemål, vi gikk inn på appen som jeg sa, og sa at vi skal tilbake til Thirsty Bar, og da endret den rute underveis og kjørte oss tilbake. Og så hadde vi også litt spørsmål, eller vi har jo aldri hørt om venstre svinger med motgående trafikk. Det er en utfordring, både med at den er så forsiktig, med at han vurderer biler imot, og så kan du da bli påkjørsler bakfra. Der så vi jo at han var veldig glad å heller ta en par svinger ekstra til høyre enn til venstre, men vi hadde altså to venstre svinger, spesielt den ene, som han, en av de andre som satt på med filmet bra. Da kommer det en bil i full fart imot, og likevel så tar den og svinger til venstre. Så en rekke av disse use casene våre, de klarte vi da, fikk vi da tilfredsstilt med skjedd på. Så kjørte vi tilbake inn på parkeringsplassen vi hadde bestilt, og
det var det. Skal vi se. Min siste folie jeg hadde håpet skulle komme nå. Der. Så hvis dere har oppsummert, altså vi hadde en fantastisk dag. Hvis vi traff mange mennesker, hvis noen ønsker å komme i kontakt med noen av de ulike aktørene, vi vet at det har vært 3-4 delegasjoner fra Sverige der før oss, og svenske delegasjoner har vært der etter oss også. Så ta kontakt med Jenny, som har gode relasjoner til ADOT, Chandler kommune, de ulike næringslivsklyngene vi møtte, og sikkert også Cruise og Waymo. Også, eller meg hvis dere ønsker å vite mer om kjøringen og litt sånne ting. Det siste nytt nå er jo at Waymo har annonsert at neste år, 2023, så skal de lansere i Los Angeles, en by med 17,8 millioner innbyggere. Og så er det jo sånn at grunnen til at noe av dette fungerer, da, det er jo det at Phoenix har ett klima. Det varierer mellom 25 varmegrader og 45 varmegrader. De har ikke de 4 årstidene her. Så når det først får det til å virke en dag, så vil det sannsynligvis fungere de 364 andre dagene også. Da har jeg brukt langt over 10 minutter, Jenny. Neida, det var veldig interessant. Tusen takk, Frode. Og det er jo sånn at vi ser jo at vi må ta slike studieturer, flere slike studieturer, så hvis dere har noen eksempel dere ønsker at vi skal bygge videre på, så er det bare å ta kontakt. Vi legger selvsagt opp til et tett program og ser så mye som mulig og tester så mye som mulig, som du sa, Frode. Men jeg vil bare takke enormt mye alle dere som deltok for de gode kommentarene, den gode diskusjonen, den feedback og den samhold vi fikk. Det er akkurat det jeg er ute efter. Dere har hørt meg si ordet samarbeid noen ganger, men for meg er det ekstremt viktig. For hvis vi ikke skaper det her, som vi sitter her i et kollegium nå og snakker om, så får vi det faktisk ikke til. Så hjertelig takk. Og tusen takk for at dere er så gode lag og støttespillere. Teamwork i høyeste grad. Og med de ordene så ønsker jeg dere en fantastisk helg, og så snakkes vi. Jan Åge, vil du si noen ting, eller var det bare takk? Ha det! Takk for bra møte. Takk.